Velkommen alle sammen. Jeg heter Vidar Kvalshaug og har fått æren av å lede dere I dag også. Det utrolig moro å se så mange her. Det dobbelt så mange som da Carl I. Hagen var her I går. Applaus til dere selv. På vei bort hit så traff jeg poeten Nils Øyvind Haagensen og sa at jeg skulle hit og snakke om noe fryktelig alvorlig med fire alvorlige mennesker. Da fikk han et sånn trist poetisk drag over øynene, og så sa han at du nødt til å hilse fra meg med følgende historie, sa Haagensen. Det skjedde før I dag. Det kom en mann inn I biblioteket her, og så sier han, pølse med brød. Så svarer bibliotekaren, dette et bibliotek. Og da sier han, pølse og brød. Det var fra en ekte forfatter. Vil bibliotekene ta den ubehagelige debatten, et av introduksjonssetningene her. Og jeg skal presentere panelet. Først har vi Marianne Scheide, sitter her. Hun biblioteksjef I Ålesund. Så har vi Leif Høghaug, forfatter og redaktør I magasinet Bokvenn. Så har vi Monica Helvig, nestleder på Litteraturhuset I Oslo. Til slutt har vi en som mange av dere har sett her på Lillehammer I mange år. Rektor, men tidligere leder av litteraturfestivalen, Randi Scheie. Og å snakke om ubehagelige ting kan være så mangt. Jeg tror vi skal personifisere det. Jeg har tenkt at det mest ubehagelige vi har I Norge akkurat nå kan personifiseres. Han heter Peder Nøstvold Jensen, såkalt samfunnsdebattant, best kjent som Fjordmann. La oss snakke om han først. Marianne Scheide, Fjordmann fra din by. Han født I Ålesund. Hva gjør du når hans bok kommer? Altså, hans bok har jo kommet for lengst. Og hans bok blir lånt ut og suttet på reserveringsliste som alle andre bøker. Litt spesiell historie med Fjordmann, fordi han har en mor som en veldig, veldig aktiv bibliotekbruker hos oss. Som historiker og forfatter og en sann bibliotekvenn. Som snakker om bibliotek alle plasser hun kan. Så vi har rett og slett bestemt oss for at I forhold til den boka så gjør vi ingenting mer enn å låne den ut og sette opp på reserveringsliste. Hvis noen derimot kommer og spør om de kan vel ha et foredrag om boka, en debatt om boka, nok I den gata, så gjør vi selvfølgelig det. Hvis jeg kan få si litt mer om det. Ja, men ville du gjort det med glede, eller litt sånn av en slags plikt? Nei, ingen av delene. Det ville vært helt greit. Det ville vært helt greit. Men når jeg ser at Simen Sætre, forfatteren av boka, sier I Morgenbladet at han, han kommer til Ålesund på en mørk og grå dag, og folk sure og grå og mørke der også, og vi blir fremstilt som litt sånn innavlspreget, banjospillende raringer oppe I en vestlandsby, da reagerer jeg. Fordi dette her handler om å ta vare på to profilerte personer, altså foreldrene til Fjordmann, som vel, og disse her eksempler på at eple kan vel ikke falle lenger fra stammen enn det har gjort. Så vi har tatt den bestemmelsen at vi gjør ingenting aktivt, men vi forholder oss heller ikke mer passivt enn normalt. Vi har kanskje lenger venteliste på boka enn I andre byer, naturlig nok. Men sånn det. Men jeg vil også poengtere at mora til Fjordmann har kontaktet meg og sagt at hun har full forståelse for biblioteksjefens, altså min profesjonalitet oppi dette her, og at hun vil synes det helt I orden. Det ville hun bare ha sagt, sa hun. Så sånn situasjonen. Leif Høghaug, hvis et bibliotek hadde spurt deg om å lede en samtale med Fjordmann når hans neste bok kommer, ville du ha gjort det? Ja, hvis jeg hadde fått tid til å lese boka først og forberede meg godt, så skulle jeg alltid tatt den debatten, ja. Kan du se for deg for eksempel Fjordmann og lignende med hans ganske ekstreme meninger på I et folkebibliotek? Jeg kan se det for meg, men det som står øverst på lista, vil jeg tenke, det der vi skal begynne? Altså, jeg tenker at det en bok som uansett får masse oppmerksomhet I det offentlige rom, forståelig nok.
Hvilke andre nåtidige, ubehagelige temaer kunne du tenke deg å reise i stedet? Nei, et ubehagelig tema kan være ubehagelig for litterære feltet selv, er jo nødvendigheten av litterære debatter. Om det er viktig, og hva vi skal med en litterær kultur som så til grader baserer seg på selve debatten som en drivkraft. Og det tror jeg er viktig å ta inn som et element her og reflektere rundt at den litterære debatten som en slags premiss for det vi kaller litteratur. Man skulle tro det skulle være omvendt, at det er bøkene selv som er premissen, og nettopp sitte og lese innatt i for eksempel bibliotekets lesesal, som er et veldig viktig rom, ekstremt viktig rom, og hvor du har tilgang til enorme mengder kunnskap, som er blitt katalogisert nøye av dyktige bibliotekarer. Og katalogisering, bare for å presisere, jeg er ikke redaktør i Bokvenn-magasin, men Bokvenn-forlag, ikke sant? Ja. Det er sånne presisjoner som bibliotekarene styrer over, ikke sant? De kan sånt. Hårfine ting som gjør at det ene handler om hvilken hylle ting skal stå på. Mm. Så når det er sagt, historisk sett, så er biblioteket den viktigste litterære institusjonen som finnes. Historisk sett. Viktigere enn forlag, viktigere enn festivaler, viktigere enn avisene, debattkulturen der og så videre. Og det er et enormt viktig perspektiv å ta med. Og vi kunne jo forestille oss en avdeling for såkalt forbudte bøker. Det kunne vært hvor bare hovedbibliotekaren hadde adgang, slik som abbeden bare hadde adgang til rommet med de forbudte bøkene i gamle klostre. Jeg var nettopp i Ravenna og fikk guidet tur i det aller helligste i Biblioteco Classico. Og kom nettopp inn i det rommet som da tidligere var, hvor de forbudte bøkene var, og de forbudte bøkene på rundt 1300-1400-tallet her, det var jo for eksempel Homer da. Monica Elvik, vi hopper til deg. Hva slags holdning har Litteraturhuset til å invitere politisk ekstremisme inn i varmen sin? Altså sånn i utgangspunktet så er ikke det noe vi gjør selv. Vi ville ikke lage et arrangement om den boka selv. Det passer ikke inn i vår programprofil og det vi forfekter selv. Hvorfor ikke det? Nei, vi lager kanskje en annen type arrangementer enn det. Og vi gjør sjelden debatter selv også, fordi det er så veldig mange andre aktører på huset som gjør det. Og vi prøver å balansere programmet på huset ved å tilføre noe selv som ikke andre gjør. Men det er klart det, hvis forlaget eller en annen aktør hadde hatt lyst til å leie lokalet hos oss for å lage en debatt om den boken, så kunne vi sagt ja til det. Jeg er ikke så... Kunne sagt ja, eller ville sagt ja? Altså hvis Fjordmannen skulle komme og holde et foredrag selv og forfekte sine tanker, så hadde nok det ikke vært innenfor det som vi normalt ville ha gjort. Men hvis man lager en debatt rundt de tankene, og man får inn flere synspunkt og balanserer det, så vil det være noe helt annet. Og der er også sånn, altså man snakker om, kan alt debatteres? Kan alt inviteres inn i Litteraturhuset eller i bibliotek, eller bibliotek som litteraturhus? Så tenker jeg at den debatten man kan gjøre, det er ikke så viktig, for det i utgangspunktet så kan det meste debatteres. Jeg tror vi heller må tenke litt på hvordan man debatterer kvaliteten i det man gjør, og måten det gjøres på, at det er det viktige. Er det andre du kommer på i farten som dere ville ha sagt, det gjør vi vanligvis ikke? Av aktører i Norge? Nei, nå kommer jeg ikke på noen konkrete eksempler, men det er jo ikke nødvendig sånn at det er fordi at det blir dårlige arrangementer av det, men det er det som passer inn under vår programprofil. Men vi har jo valgt sånn i forhold til andre aktører å være veldig åpne, sånn at andre kan leie seg inn hos oss, og vi setter veldig få grenser. Det må være i forhold til at det skal være innenfor norsk lov, så vi har hatt en del kontroversielle arrangementer hos oss også, men det har vært veldig lite oppstuss om det, men vi hadde nå for noen uker siden, så var det, husker jeg ikke navnet hans, men det var en sanddrømt som kom til, og det er litt innenfor dette her, som kom til Litteraturhuset fordi han da drømmer om store hendelser lang tid i forveien, så han kan forutse store katastrofer eller ting som skjer.
Og da var han også hadde sagt at han hadde forutsett 22. juli. Og det ble det en diskusjon om, og veldig mange som syntes at det var uriktig av oss å slippe til ham på litteraturhuset, men i og med at vi har valgt den åpne holdningen som det vi har, og dette ikke man kan jo si om man tror at han er sandrømt eller ikke, det tror jeg vel ikke, om man står på den scenen og på en måte lyver, men om noen andre arrangerer arrangementet, så har vi sagt ja til det uansett. Vi går ikke inn og kvalitetssikrer det, alt som skjer på scenen hos oss. Fjordmann tror jo også at han er sandrømt. Ja, ikke sant. Det var derfor jeg sa at det var en lykke. Ja. Anders Heie, du har jo hatt denne problematikken I fanget I ganske mange år her. Vi skal komme tilbake til en bestemt sak, men... Hva om du var festivalsjef I dag og Fjordmann kom med bok og det var varslet kanskje litt at det kom noen tilhengere og motstandere og hvordan hadde du håndtert det? Hadde du latt være? Nå tenker jeg jeg har på en måte kommet hit nå ikke som festivalsjef så jeg har Nei. Tenkt mer biblioteket som ramme, litteraturhus som ramme og da tenker jeg at det nettopp litteraturhus og bibliotek som burde tørre å være rammen for sånne debatter og som skulle finne de riktige stemmene som skulle være motpart. Så jeg tror det dumt hvis vi setter bort alle ubehagelige saker til andre. Jeg tror det veldig bra hvis vi selv kan ha hånd om det, og at vi også får andre forfatterstemmer inn. Det finns så veldig mange samfunnsdebatter uten forfatterne stemmer inn, og jeg tenker at akkurat litteraturhus og bibliotek kan nettopp få en annen dybde og en annen vidd I debatten fordi at de kan trekke forfatterne inn. Har biblioteken et spesielt ansvar for å favne alle siden det finansiert av oss alle? Ja, og siden det frie ordet viktig så mener jeg at bibliotekene har et ansvar for det. Mer enn både litteraturhuset som enda ikke på statsbudsjettet og sannsynligvis noe de ønsker ja. Og en festival som Knutepunktfestivalen. Reaksjoner på det? Jeg tenker at når biblioteket skal famne alt, så må vi huske på også at det ikke vanskelig å forsvare det helt tatt. Fordi vi har I våre bokhylle de mest ekstreme meninger fra venstre til høyre. Det ingen forskjell på å ha det I hyllene og snakke om det høyt. Kan like gjerne ta en bok ned fra hylle og lese høyt fra den. Men det som bibliotekar synes kanskje litt problematisk, det at bibliotekarer flest, jeg kjenner ikke en bibliotekar som stemmer Høyre eller Fremskrittspartiet. Og jeg tror at kanskje vår bokstamme, hvert fall vårt tidsskriftutvalg og avise, gjenspeiler det. Og det tror jeg vi må ta på alvor. At vi, og pluss at vi femininisert nok som det. Og den kombinasjonen, den kan bli litt farlig. Og hvis han skal være litt svulstig, kanskje en liten trussel for demokrati oppi alt, vi som skal være en sånn demokratisk brobygge. Og det tror jeg vi må tenke litt over. For jeg ser selv, og der møter jeg meg selv I døra, jeg sier ja til Palestina-komiteen til å ha møte. Jeg sier ja til at de viser lysbilder med ganske voldsomt innhold. Lysbilder nok, så heter det. Men I hvert fall filmer med ganske voldsomt innhold. Men jeg sier nei til han anti-abort-forkjemperen som kommer og vil snakke om anti-abort-saken, og som leter etter en arena, og som også har sterke bilder. Jeg sier nei til han, men jeg merker at argumentene mine til gode. Og jeg merker at jeg sliter. Hvorfor sier jeg nei til han? Hvorfor sier jeg ja til Palestina-komiteen? Det gjenspeiler jo samtidig mitt og de fleste bibliotekarers sitt politiske syn. Og jeg synes dette her ganske vanskelig. Men jeg vil aldri komme I den situasjonen, og det å sparke inn åpne døra. Jeg vil aldri komme I den situasjonen at min rådmann eller min ordfører vil si at «Nei, vet du hva? Dette her, Skeide, det kan ikke du ha. Dette setter vi oss imot. Dette kan ikke du ha I ditt bibliotek. Det konstruert problemstilling som litteraturhusforkjemperne har brukt veldig mye. Og hvis de nå vil inn og ha en offentlig støtte, som de prøver veldig på, og samtidig sier at biblioteket ikke har redaksjonell frihet, så vil jo de komme under den samme mangel på redaksjonell frihet som vi. Og dette her blir feil. Det skurrer opp I mitt hodet. Monica, kommentar til det du sier? Nei, jeg
jeg skjønner veldig godt hva du sier. Jeg tenker heller også at bibliotekene har stort sett redaksjonell frihet, ja, så jeg ser ikke noe feil med det. Det jeg tenker at det mer handler om at bibliotekene og bibliotekarene kanskje ikke så vant til å gå inn på de områdene der, at det mer det handler om en styring fra kommunalt hold. At det ikke der på en måte sperrene ligger, men det ligger i bibliotekene selv og bibliotekarene. Og det handler om omstille seg, tenke nytt, opplæring og alle de tingene der. Marianne Søder. Ja, det har du helt rett i. Og der må vi bibliotekarer ta noen grep på oss selv. Altså. Vi alt for forsiktige, og vi må satse på av og til at det lettere å få tilgivelse enn tillatelse. Og vi av og til en gjeng sirumpa kjæringer, det vi virkelig altså, som har nødt å ta noen grep på oss selv. Og, og det vi også kan bli møtt med, det at vi ikke vant til å ha arrangement, vi ikke vant til å ha de store tingene. Det ikke atomforskning, dette her. Altså, det kan vi lære oss. Det ikke vanskelig. Altså, Bergen offentlig, der de nå har fått et litteraturhus med Brask og Bram, har over 1500 arrangement i året. Og det bare viser at det går an. Og hvis vi kunne få samme klare mandat med den samme bestillingen inn i våre offentlige budsjett, så skulle dere jagge få sett på litteraturhus på sikt. Det hadde vi klart ypperlig. Vi har all kompetanse og mulighet til å få til det. Den kampen mellom biblioteker og litteratur skal nå være ubehagelig nok, men den faller ikke inn under dagens tema. Leif, du ville høre. Ja, altså, nettopp det som Monica sa, ikke sant, dette med hva er en, det må jo dere svare på, hva er en bibliotekar? Ikke sant? Hva er det en bibliotekar skal drive med? Og jeg som veldig mange andre, har jo fått sin dannelse på bibliotekene, ikke sant? Og jeg vokste på Brandbu, veldig glad for at jeg kunne gå inn på der og oppdage lyrikkhyllen, som ingen, ikke så veldig mange hadde bladd det, ja. Men den var der, fordi det var, alt var innkjøpt, ikke sant? Det er der tilgjengelig. Altså, kanskje noen ville tenke at i et sånn kortsiktig perspektiv, så ikke sant? Hvorfor skal jeg kjøpe inn alle disse diktbøkene? Kan jeg ikke helt bruke tiden på noe annet? Men nei, men her tenker jeg på det store bildet, at om 100 år så faktisk dette her enda lagret der. Det finnes der. Og den dimensjonen ved biblioteket synes jeg enormt viktig. Ikke at det høres teit ut å si lager, og det høres også arkiv høres litt støvet ut. Men hva, altså, samlinger, ja. Kunnskapssamlingen. Og ikke minst i møte med de digitale utfordringene, altså hvor bokbransjen, mitt fag, driver og har tullet rundt og diskutert e-bøker og at det skal overta i flere år nå, så skjer det jo ikke. Ikke sant? Det en sånn ekstrem angst og redsel for fremtiden. Men også her, at bibliotekene er kanskje den eneste litterære institusjonen som har en mulighet til å skue inn i fremtiden og si at, ja, vet du hva, her skal alt samles. Men Leif, hvis det blir færre kulturrådsbøker fremover, og det kan jo fort skje, ja. Er det sånn at staten da blir en overredaktør som overstyrer bibliotekaren og biblioteksjefen? Nei, det kan ikke ha noe stat som overredaktør, det går ikke, men her ser vi hva det står om, da. Altså at vi har ordninger til land her som er utrolig gode når det gjelder å, i innkjøp av bøker, å få til at det kan være, biblioteket kan finnes selv på steder hvor folk akkurat nå ikke akkurat er så veldig aktive og besøker bibliotekene, men det vil være der og vil være tilgjengelig for fremtiden, og dere som er biblioteker, pluss en dag så kommer en 15-åring inn, ikke sant? Og så skjer det noe, og så 20 år etterpå så er han blitt, eller hun blitt en stor forfatter, ikke sant? Og det er takt for at dere var der, og at bøkene var der. Så det området der, hvor også, så jeg vil altså absolutt forsvare det stille stedet der, som hysj er med i overskriften. Og så, for å ta nettopp dette politiske da, for å bare sette inn ting på spissen. Også Karl Marx hadde aldri blitt, Karl Marx hadde ikke vært for stille avdeling på British Library. Ikke sant? Der satt han. Lutt fattig som han var, det var der han kunne få tilgang til alle de bøkene han trengte. Så the rest is history, ikke sant? Randi? Ja. Ikke for å ta opp debatten litteraturhusbibliotek, men vi må i hvert fall tenke på at vi lever i en tid av
veldig mange bibliotek blir lagt ned. Det er viktig at bibliotekene fortsatt skal være det de er, men jeg tror at for at bibliotekene skal leve, så må de også fylles av andre ting. At de primært skal være den viktigste boksamlingen, men at det også må fylles av andre ting, og da tenker jeg det her. Ja, og dette med formidling, det har jo det har vært tytt av ørene fulle på alle dere, at dere skal bli formidlere. Og hva man fyller det med er jo et annet spørsmål. Mm. Skal man forsøke å bli litteraturhus med saler, debatter, sånne som meg som introduserer, paneler? Må man ha dette hver dag for å ha legitimitet i fremtiden? Ikke hver dag, men en bør ha det også. Og alle sånne mindre byer, sånn som Lillehammer, kan ikke ha både et litteraturhus og et bibliotek. Det må kombineres. Og her på Lillehammer har de fått til et veldig bra samarbeid rundt litteraturhus. Med høyskolen og med Nansenskolen og med festivalen sammen med biblioteket. Og det mener jeg det er en modell som mange burde prøve. Marianne, du var veldig rast oppe nå. Ja, altså, med all respekt, vi må komme litt vekk nå fra lukta av granitol og stille steder. Altså. Den tida er over. Biblioteket er ikke et stille sted. Vi vil ikke at det skal være et stille sted heller. Ja, vi har en lesesal også ved Ålesund bibliotek. Den er nå kanskje en sjettedel av det han en gang var. Fordi at den blir ikke brukt. Fordi at det er ikke den måten folk leser på lenger. Det er ikke den måten folk studerer på lenger. Vi vil ha et bibliotek der det skjer ting. Der det skal føle at det er hyggelig å komme inn. Og jeg har jo fortsatt foreldre som kommer inn med barna sine og begynner å viske med en gang de er innenfor døra. Og det er hellig brød å legge seg opp i andre foreldres oppdragelse av barn, men da sier jeg fra, altså. Her slipper dere å viske. Riktig nok ikke bruke utestemmen, men her snakker vi normalt. Så stille sted, det kan en vanskelig få til. Nå har nye Deichman i Oslo, der skal jo bli stillere oppover i etasjene. Det synes jeg høres flott ut. Men sånn der sted for kontemplasjon alene, i hvert fall primært, beklager, altså den tiden er over. Sånn er det. Monica, når dere skal programmere en høst eller en vår, hva tenker dere om bibliotekene? Ser dere til hva for eksempel Deichman gjør, og så gjør det noe annet? Eller er det samarbeid som er tanken? Nei, det gjør vi ikke. Vi følger jo med på hva Deichmansk gjør, men ikke i forhold til vår egen programmering. Det eneste vi tenker på er jo, det er jo litt sånn kjedelig hvis vi ikke vet hva de gjør, og vi gjør noe tilsvarende samme dag. Det vil vi helst unngå. Vi har hatt Deichmansk har jo veldig mange fine arrangementer. Jeg har vært på flere av de selv. Og vi har til og med hatt arrangementer som har gått på samme dag. Vi har en onsdag hvor vi alt er arrangement, og da Deichmansk har hatt arrangementet i samme dag. Men da har vi sett at det har vært fullt begge steder, og de har også kanskje hatt en litt annen twist på tingene enn det vi har gjort. Men vi konsentrerer oss mest om det som skjer på vårt hus, og prøver å ikke gå opp på andre som lager arrangementer hos oss. Og så synes vi det er kjempefint med å være et supplement til Deichmanske, og de er et supplement til oss, og så noen ganger så overlapper hverandre litt, og det er også fint. Det er sunt med litt konkurranse og flere valg for befolkningen i Oslo, tenker jeg da. Ja. Det er annerledes i Oslo enn på småsteder, så er jeg helt enig med deg, Randi. Det var akkurat det jeg skulle si. Ja. Dere er jo en slags rådgiver for de mindre litteraturhusene, så dere har jo en litt sånn ledestjernerolle. Hva er det de mindre som skal prosjektere og bygge og få til litteraturhus spør dere om? Vi spør oss, vi er jo ikke en rådgiver, men vi kommer gjerne eller forteller litt hvordan vi har gjort ting hvis andre ønsker det. Og det handler veldig ofte om veldig sånn praktiske ting. Ikke små, forholdet til biblioteket, altså? Nei, det har vært veldig lite snakk om faktisk, alt for lite. Så det har vært mer sånne praktiske spørsmål rundt det. Men jeg er jo veldig opptatt av det, sier jeg alltid også hvis noen spør om råd, det er det å ikke se så mye på hva som skjer i Oslo, hva litteraturhuset i Oslo er, for det går ikke an å gjenskape det en annen, selv en annen stor by eller en middelsby i Norge. Det er noe helt eget der. Jeg tror man må være forsiktig med det, og heller forankre det lokalt, som du sier, om det da er et samarbeid med bibliotek og andre aktører, eller hvordan man velger å gjøre det i sine småsteder, så er det rom for det, men at man ikke tenker på å skulle kopiere og tenke at dette var en suksess, nå skal vi gjøre akkurat det samme. Jeg tror ikke det fungerer. Jeg skal lese et lite sitat som jeg fant på nettsidene til Bibliotekforum, det er fra 2005. Her står det. Bibliotekene og bibliotekansatte skal være opptatt av ytringsfriheten på flere plan.
Visst skal vi ha tilgang til Salman Rushdies sataniske vers og forbudte religiøse og politiske skrifter I andre land, men vi skal også være oppmerksomme på den hverdagssensuren vi selv kan bli en del av. Vi skal arbeide med egne holdninger og være bevisste på at det finnes mange områder hvor et bibliotek skal stille til disposisjon, selv om de bibliotekansatte ikke liker det. Og da tar jeg en runde. Finnes det en hverdagssensur? Marianne, selvfølgelig. Nei, altså, sensur, det litt drøyt. Men jeg tror det finnes en hverdagsutvelgelse som kanskje ikke ja. Der fikk du svar fra... Det var himmelens replikk. Jeg tror du kan fortsette. Ja, jeg tror det finnes en sånn hverdagsutvelgelse som gjenspeiler seg I hyllene våre, som gjør kanskje at menn ikke føler seg så hjemme der. Vi hadde jo en sånn bokhyllestund bare for menn, så ble jo et himla liv sammen med Asker. Men jeg tror det finnes en hverdagsutvelgelse ja, som gjenspeiler oss som jobber der, og det prøver vi å tenke over. Sensur? Nei. Det for lite menn I bibliotekene, da? Det, ja, det det. Det vet man fortsatt spørre om det? Ja, men altså, det jo for lite menn I biblioteket. Vi vil jo ha flere menn, og vi tror kanskje at det bokstammen vår, og kanskje, ikke bare bokstammen, men kanskje hvordan den utstilt, hvordan den gjort innbydende, kanskje ikke appellerer så mye til menn I den I overkant feminine bibliotekverden. Ja. Leif, du har vært I bokbransjen I veldig mange år. Har du merket noe til at det foregår en utvelgelse og en slags hverdagssensur I offentlig biblioteksammenheng? Altså sett fra bokbransjens ståsted, så det jo spørsmålet om innkjøp og nulling, ikke sant? Når man opplever at en bok man ikke blir nullet, så man jo ikke glad for det. Men det jo... leser dere det som en som et politisk uttrykk, som en ønsket bok? Altså det da man må være stoisk, for det veldig lett å gå ut og lage bråk for det, men altså poenget at den ordningen må jo ha den type kvalitetssikring for innkjøpene, ellers hvis ikke så vil jo med de ordningene som så vil jo bare forlagene bare øse over seg med dårlige bøker som dere får I fanget, ikke sant? Så det er jo viktig at det her fungerer godt. Så dette må man på en måte stiltiende godta når det skjer at man får en nullet bok, med mindre det ikke noe som helt en katastrofe, men da må man virkelig kunne argumentere for at det det. Mm. Ikke sant? Men ikke sant, det mye av det du sier jo veldig interessant, og apropos debatten om bibliotekets mandat, hvordan det gjøres, ikke sant? Katalogisering, som jeg begynte å snakke om, ikke sant? Hvordan katalogisere, det en god idé med en egen månehylle? Det dere har prøvd ut, og hvordan formidlet biblioteket, alt fra bibliotekets idé, dets mandat, og hva som faktisk der, og hvordan formidlet selve katalogiseringssystemet, da. Det er en stor utfordring. Jeg har litt bibliotekerfaring. Jeg var siviltjener på universitetet. Siviltjeneste på Universitetsbiblioteket, da det ble fra alle instituttene til det store bygget på Blindern. Og det var jo kjempestore utfordringer med katalogisering. Hva skulle inn på Universitetsbiblioteket, og hva skulle ned på det nye Nasjonalbiblioteket? Og jeg husker jo vi sivilarbeiderne, vi satt der og kastet I to bøker I to hauger, ikke sant? Nesten ut fra vår eget skjønn, for det var så enorme mengder. Det var for mye, ikke sant? Så den prosessen burde jo tatt enda lengre tid antagelig da, I stedet for å overlate til oss. Skal du ha replikk på det, Marianne? Siden du spør om sensur, altså det vi kan oppleve, og det skjer stadigvæk, det at publikum vil sensurere. Publikum har ofte sterke meninger om hva som står I hyllene, og vil ha det bort. Og det er jo veldig enkelt å møte. Men vi opplever jo en som stadig vil ha bort Harry Potter, for han mener at det barn får trauma av det. Og så det andre som synes at vi har for mange... bøker om andre religioner som går på bekostning av kristendommen. Og så det dem som reagerer på at faktisk at Agnar Mykle står I bokhylla. Altså, det skjer jo hele tiden. Og det jo veldig lett å møte, det ganske artig også. Det ganske artig når vi får sånne, for det blir jo diskusjoner ut av det.
Leif var veldig ja, for jeg snakker med, jeg snakker med deg bort fra min neste poeng. Altså, en ting sånn, sånn nulling fra kulturrådet, men en annen ting jo nettopp reaksjoner fra biblioteker som vi får direkte på forlaget. Og vi bare ta helt kort på Bokvenn har gjenoversatt og oversatt i sin helhet en del såkalte ungdomsklassikere, der blant den siste Mohikaner. Den fikk vi så mye pepper for fra så mange bibliotekarer, for det er ikke politisk korrekt i dag for å ta kortversjonen, ikke sant? Hvordan kan ikke sant dette var ikke bra. Mens vi sier nei, dette er en klassiker som er viktig å lese fordi det er en klassiker. Ikke sant? Det er vårt, vi mener at det er legitimitet i seg selv. Som er fullstendig oversatt for første gang på lenge, og med ordentlig etterord og så videre. Men der fikk vi den på sånne ting. Og særlig når det gjelder barn og ungdom, så er det noe sånn som hva skal de få lov til å lese? Der er det noe som er uklart. Monica, publikumssensur, at publikum protesterer mot program, har dere vært borte i det? Ikke på vårt eget program, da vi ikke, men jeg nevnte jo et tilfelle i stad for noen. Vi fikk en del sinte e-poster i forhold til en annen arrangør og det arrangementet, men det er veldig sjeldent at vi får det, og så kan man diskutere om noen synes at innholdet i det vi har gjort er bra eller dårlig eller sånn i etterkant, men har aldri fått noen sånn direkte protester på arrangementet vi har gjort, det har vi ikke. Men hvis dere som hus får klager på noen som har et kontroversielt arrangement, ja. Er det sånn at dere kanskje blir litt mer forsiktig neste gang, og at det til slutt blir en retning som er publikumsstyrt? Nei, det tror jeg ikke. Vi har en såpass klar linje på det, at vi er åpne, sånn at det tror jeg ikke vil skje. Det var Leif oppe med hånda igjen. Har du jeg kan godt vente, for dette er mer et slags innlegg, så hvis det er noen, ja. Hvis det er noen replikker på dette. Ja. Randi, har du noe du vil tilføye deg? Nei, tror ikke det. Godt. La oss ta... Vi har snakket om en bestemt bok, men du var også inne på i sted at biblioteket ofte kan være arena for debatter for både abortmotstandere og Palestina-saker og alt mulig. La oss si at det er et middelstort bibliotek, en middelstor by, og det er en veldig betent politisk sak. La oss si at det er for eller mot asylmottak. I byen. I byen. Ja. Kan du da love at du ville vært arena for begge syn på det asylmottaket? Før det foretatt noen vedtak, er det du tenker? Før ja, det folkemøter. Ja, absolutt. Ja, jeg ser ingen problem med det. Og hvis jeg så at det ville kunne komme til å bli et problem med det, så ville jeg ta sjansen på det. Så fikk jeg heller ta det som kom etterpå. Og det er litt av den måten jeg synes vi bibliotekarer bør tenke på. Eller slik bør vi tenke. At vi må ta noen sjanser. Men nå skal det sies at det er så heldig å få leve og virke i en veldig liberal kommune. Vi får lov til omtrent alt mulig, uten at noen legges opp i det. Men jeg hadde ikke stusset på å gjøre det. I kommuner som er mindre liberale, så la oss si at de er styrt av et forbudsparti for som KrF, for eksempel. Altså, ville det vært annerledes? Er det noen som kan ha noen tanker omkring det? Finnes det tilfelle der kommuneledelsen har vært inne og bestemt hva biblioteket skal og ikke skal drive med? Er det noen som har eksempler? Er det noen i salen som har det? Trond, ja. Det er her i byen. Hva skjedde her? Nei, det var den gangen jeg var biblioteksjef og arrangerte åpne møter om utviklingen i byen. Så utgangspunktet helt konkret var da kommuneplan og stedsutvikling. Og da fikk jeg påpakning, jeg måtte gå flere runder med ledelsen, fordi at kommunen var så å se som part i saken. Og derfor så kunne ikke biblioteket som kommunal virksomhet ringe til en sånn åpen diskusjon. Hva endte det med? Hva følte du da for å stille sportsspørsmål? En liten seier. Ja. Hva var det som hadde seiret da? Var det din frihet til å... Din bibliotekarske frihet som hadde vunnet? Skulle vi vel hatt en norsk bibliotekforening
I panelet for å si hva de gjør med sånne spørsmål. Kan vi få det til allikevel? Hvis, ja, der var du. Bystyret ønsket i Oslo i 2005 å gå inn og styre en del av mediesamlingen til Oslo. Oslo skulle ikke få lov til å kjøpe utenlandske aviser. Det ville de ikke ha I biblioteket. Da jobber vi politisk ved å synliggjøre at dette en type politikk som skjer ofte I land som vi ikke ønsker å sammenligne oss med. Og vi fikk gjennomslag og den mediestyringen som skulle foregå I politiske dokumenter ble vi heldigvis kvitt. Men det finnes mange eksempler rundt omkring, helt sikkert. Monika, litteraturhuset ble startet av fritt ord og har vært drevet på fritt ords gode vilje I lang tid. Nå skal dere slippes løs og bli voksne, fra tenåring til voksen. Det smertefullt ofte. Dere ute etter å, dere ute I markedet og leter etter samarbeidspartnere. Merker dere noen krav til dere på det redaksjonelle planet fra de dere snakker med? Ikke foreløpig, men det kan jo komme. Det har vi snakket ganske mye om, for vi har jo vært veldig heldige siden oppstarten at vi har kunnet gjøre akkurat det vi har lyst til, uten at noen har fortalt oss noe om hva vi bør gjøre eller skal gjøre. Men vi veldig sånn tydelige på det I all kommunikasjonen ut, at vi skal selge oss veldig dyrt hvis det på en måte skal ligge noe premiss I forhold til en støtte, og at det skal ligge et premiss der om noe I forhold til vårt innhold. Det henger hardt at vi skal gi slipp på den friheten vi har der. Det tror jeg koster oss ekstremt mye, mer enn de pengene vi eventuelt får I bytte for det. Da. Så der vi ganske harde. Men det kan jo komme. Ja, og I går hadde vi jo Carl I. Hagen og Christian Meisingseth fra Minerva her, og de sa jo at bibliotekene må finne seg nye samarbeidspartnere, gjerne kommersielle, store selskaper og rike onkler og alt det der. Kan de overstyre det som biblioteket skal være hvis det skulle skje? Det noen fare for det? Randi, for eksempel? Det det jo helt sikkert en fare for. Så jeg håper ikke det. Det derfor ingen bibliotekarer stemmer Høyre eller Fremskrittspartiet? Ja, det tror jeg nok kanskje det. Nei, men det har også noe med, sikkert også en grunntanke om en sånn... det jo folkopplysningstanken som ligger til grunn. Og det jo det jeg tror kanskje som etter hvert blir en slags sånn... med all respekt en slags kulturell elite som ikke klarer å lenger identifisere seg med den grunntanken som ligger I folkopplysningsideen, som har da behov for å intellektualisere dette her litt mer, og da blir det litteraturhus der, fordi at den ikke ser at den kan identifisere seg med et bibliotek. Det min påstand. I går sa Carl I. Hagen at det var eliten som kjempet for bibliotekene. Nå sier du at det eliten som kjemper for litteraturhusene. Jo, men det alltid eliten som kjemper for ting I et samfunn. Altså, hvis du kjemper for barnehagen din, så kjemper du for barnehagen din I den perioden barna dine går på barnehagen. Kjemper du for skolen, så det den perioden barna dine går på skolen, sammen med et sykehjem. Men skal vi kjempe for sånne lange ideer, altså, skal du kjempe for noe som vi ønsker skal være der bestandig, så viser det seg det alltid at det den mest ressurssterke, kall det gjerne da eliten, som kjemper for det. Slik det nødvendigvis med alt. Men vi vet jo at det ikke eliten som bruker biblioteket. Det vet vi jo. Det har vi tall på, og de jo klinkeklare. Rande, vi skal snakke litt mer om ytringsfrihet. Da du var festivalsjef, så fikk dere knutepunktstatus, ikke sant? Rett før jeg ble. Rett før det, ja. Og med knutepunktstatus og penger fra staten, så føler du også et ekstra ansvar for ytringsfrihet og den type ting som litteraturen skal ivareta. Mm. Kan man... gjøre dette enda tydeligere overfor biblioteker, for eksempel? Eller bør det gjøres? Ja, jeg har ikke tenkt på det, men ytringsfriheten så viktig og bør være en så viktig del av bibliotekene også, ja. Og vi tenkte mye når vi la programmer. Hvilke program vi la til biblioteket? I byen, fordi vi mente at det var det stedet kanskje med lavest terskel for alle, og at programmet som var virkelig folkeopplysende, og som hadde med det frie ordet å gjøre, la vi ofte dit. Nettopp fordi at
dit kunne alle gå. Det føler jeg fortsatt. Nå det fullt hus her også, men biblioteket et veldig godt sted. Foreløpig det det, et godt sted der alle kan være. Og det derfor jeg også litt redd for litteraturhus, at det blir mer for eliten. Det må i hvert fall være i store nok byer. Så, kan vi tenke oss en form for sanksjon hvis Folkebiblioteket ikke ivaretar dette med ytringsfrihet og gir alle parter tilgang til biblioteket? Ja, nei, jeg tror ikke, jeg vil ikke svare på det, nei. Men fordi, fordi det ubehagelig? Nei, ikke fordi det ubehagelig, fordi jeg på en måte ikke har tenkt gjennom det, og fordi at jeg ikke så inne i det med bibliotek, at jeg vet, vet ikke om jeg skal svare på det. Fy søren som det regner. Jeg blir helt satt ut over det. Nå kommer det. Marianne, kan du svare på det? Hva er vitsen med å gi dere ansvar for ytringsfrihet og den type ting, hvis man ikke skal kunne si fra at du, nå tar vi tilbake de siste kulturhåndsbøkene, for dere har ikke gjort jobben? Jeg synes det en konstruert problemstilling. Det blir litt sånn som å sparke en åpne døra, men det som jeg sier, det ønsker som bibliotekar og som biblioteksjef, det at kommunene som eier oss skal ville noe med oss, skal ha et klart mandat til hva vi skal gjøre, som har en bestilling som soleklar, og en bestilling som vi ved evaluering, som vi må i Ålesund, svare for om vi har klart å oppfylle den bestillingen. Og hvis de vil noe med oss, så er det også kjekkere for oss som biblioteksjef og bibliotekarer å vise at vi kan og gjøre noe med det. Jeg tror det verste at biblioteket kan oppleve i en kommune, det å ha en eier, en kommune som ikke vil noe med dem. Og det det min påstand at det nesten de fleste kommuner. Bevisstløse bibliotekeiere som ikke har noen forestilling om annet enn å få lånt ut bøker. Og så sier han Karl I. Hagen I går at det dette her med å låne vekk ut bøker, det liksom grunntanken. Altså, det noe i veien for at vi kan endre på det? Altså, det ikke å låne ut bøker som vår primæroppgave. Vi skal være en formidlingsaktør, og der har vi en jobb å gjøre. Snakket meg litt vekk, skjønte jeg. Men, ja. Det var regne. Ja, sikkert jeg regne. Ja, ja jeg tror vi med regnen nå ferdig med å nærme oss kjernen i problemet. Nettopp det du sier, altså bevisstløse bibliotek. Eiere. Det en så utrolig viktig debatt da. Som det som bør det jo noe som skaper en bevegelse på det, for det jo å sette hardt mot hardt og være ja, oppdra styresmaktene. Det å få dem til å skjønne hva det de faktisk forvalter. Og det er helt riktig, altså ute I kommunene det finnes jo knapt tanker rundt såkalt kultur. Kultur virker som en sånn ubehagelig ting som blir kastet etter en, ikke sant? Og som en helt sikkert vil ha så mye med å gjøre, for det andre ting. Altså, som skjer, for eksempel der jeg bor på Hadeland, så det Gran sentrum, da, som det bare spretter opp kjøpesenteret her og der, ikke sant? Med kommunens skjønne tillatelse, og de har ikke, på TV når de blir konfrontert med det, så de ikke stand til å svare på hvorfor disse byggene ser ut som de gjør, ikke sant? Det total mangel på tenkning rundt hva det man forvalter, og da gjelder det ikke heller bare bibliotekene, men det gjelder helt tatt det feltet, da. Men hvis bibliotekene har feil eiere, så hvorfor ikke da ta den store fighten og løfte det fra kommunene til et annet nivå? Du tenker private? Nei, jeg tenker kanskje på det statlige nivået, for det fylkeskommunale skal vel bort under neste eventuelle regjering. Nei, men det er ikke noe løsning, vet du, de vil også løfte det oppover eller nedover I systemer, fordi at det er kommunalt ansvar, og kommunene må komme på banen, og de må bli mer synlige som kommuner. Og nei, hold staten langt unna, og hold private folk også. Randi, skal vi holde staten langt unna? Ja, altså jeg tenker hvis vi skal ha tro på kommunalt demokrati, så må vi I hvert fall kunne tro på at de kan drive bibliotek. Nettopp. Ja. Hvis ikke det, ikke sant? Biblioteket uttrykket for det. Monika, du nikket også. Ja, jeg helt enig I det. Det jo på en måte grunnfundamentet der, så ekstremt viktig. Så hva må vi gjøre da, Marianne, I de kommunene som du sier der kommunen ikke bryr seg noe særlig? Hva må man gjøre? Jeg sier det, jeg driver voksenopplæring hver uke. Altså, jeg snakker med min administrasjon og mine politikere, ikke politikerne hver uke, men med administrasjonen hver uke.
Og vi har jo, Ålesund kommune har jo som de fleste andre en flat struktur, der vi har en bestilling på hva vi skal gjøre. Og det er jo jeg som forhandler frem med mine overordnede en såkalt driftsavtale. Og da må vi få lagt inn i den driftsavtalen hva vi ønsker å bli målt på. Og da må vi ha ambisiøse mål, og så må vi bli målt på de målene og se om vi har nådd dem. Og så må vi bruke det, for det de verdt når vi møter politikerne. Og så må vi bli mye flinkere til å bruke noe så kjedelig som statistikk, fordi at det, tall, det er det de forstår. Tall og målinger, det er det politikere forstår. Men jeg helt enig her med resten at det, vi kan ikke flytte eierskapet, for vi kan ikke få en lengre vei bort til eierskapet. Vi er nødt til å ha et lokalt eierskap som ser hva vi betyr i den byen vi virker. Det er det som også gir et eierforhold til biblioteket. Skal vi få løfta det til et annet forvaltningsnivå, så vil ikke vi få det samme eierforholdet. Det vil aldri skje. Dette var rent vakkert å høre på. Nå begynner vi å nærme oss slutten her. Er det noen av dere som har noen spørsmål til enten hele eller deler av panelet, som kan reise seg opp og rope ut det de har på hjertet? Jeg tenker at noe av det som mest interessant, synes jeg, det de flatene hvor det som vanskeligste konfliktflatene, og det med publikum var jo, det var veldig bra innspill, synes jeg, altså publikums sensur. Og noe av bibliotekbransjens minst ærefulle perioder, sånn som jeg tenkte på det, var da sataniske vers kom. For da la biblioteket i Norge seg flate og dukka ned og tok det rett fra hyllene og så videre. Og argumentet var at man frykta lokale reaksjoner fra muslimer. I motsetning til hva som skjedde flere andre steder, og i motsetning til Lilian Nygaard og andre som stod ut da. Det tenker jeg, hva er det uttrykk for? Det er jo heller ikke en type konflikt som vi, altså det kommer kanskje ikke til sataniske vers, men akkurat det der med hvordan forholder vi oss til ihuga lokale, ikke nødvendigvis høyreorienterte, men da med religiøse. Hvordan gjør vi det? Jeg skulle bare ta en liten runde på det panelet som avslutning. Det var et godt innspill. Er det noen som vil si noe til hans spørsmål? Altså, hvordan gjør vi hva i forhold til? Hvordan gjør vi det i forhold til, altså hvis det kommer en ny sataniske vers som angår noen lokale, som kanskje kan reise seg mot det? Jeg refererer det riktig nå. Hvordan skal vi håndtere det? Hvis man i utgangspunktet er en åpen arena som har bøker eller arrangementer som favner mange ulike trosyn, ulike meninger, så vil jo ikke det være noe problem. Da har man jo det i bånd. Da er jo det på en måte selvforklarende at da må dette også få plass. Og skal man gå inn med sesur på enkelte områder fordi man får en, to, tre klager på noe, det må man tåle. Det må være litt, kan være litt ubehagelig også. Det ikke alltid at folk er enige med det man gjør. Det lettere å si fra Oslo enn å si fra Løten og fra... Så klart er det, for jeg skjønner jo at det mindre forhold, sånn at det blir veldig, veldig tett. Men hva annet skal man gjøre? Randi? Og en står jo da fritt til å velge et panel som kan klare å få til helheten og motsatte syn og i det hele tatt. Så det tenker jeg burde gå bra på hvert lille sted også, men det, en må opparbeide en tillit og opparbeide en åpenhet. Det er ikke liksom gjort sånn. Noe av problemet den gangen, og sikkert fortsatt, er at de ansatte i biblioteket føler sterkt ubehag. Det ikke sant at man har rigget en debatt nå. Det sånn om hverdagen, hvor man blir mer eller mindre ubehagelig konfrontert med at man har noe hyggende som det man ikke liker. Og da plutselig så forsvant alle prinsipper om ytringsfrihet i mange norske bibliotek. Det er liksom den daglige trakasseringen, eller frykten for trakassering, da. Du har jo mye som i hyllene dine som du ikke personlig liker, og du liker ikke at dere ikke har høyresidens blader og magasiner, for eksempel. Altså, vi har jo dem, men... Så du har jo piska deg selv i dag. Nei, men det er en ubalanse, og det er min påstand at det er en ubalanse i mange bibliotek. Men hvis jeg skal si noe om det, at vi føler et ubehag, og det er helt klart, og der er vi, han tror han rett i, vi er like forskjellige, vi bibliotekarer som andre, men altså, det ubehaget må vi pinere bare stå i, altså. Det må vi bare stå i, samme hvor ubehagelig det er, samme hvor vi blir hudflettet av om det er imamer eller hvem som kommer innom. Da må vi stå last og brast med våre prinsipp, som også er en del av de prinsippene som gjorde at vi en gang tilbake ble bibliotekarer.
Det må vi stå I. Hvis ikke så svikter vi oss selv, og vi svikter yrket vårt. Grande? Ja, og det jo viktig. Altså, det mange små bibliotek der en ensom og alene om det, så det jo viktig med alle deres, eller deres organisasjon som gjør at en kan ha et fellesskap og en kollega å snakke med og styrke hverandre på det. Styrke hverandre på det der og tørre å puste sakte med magen. Jeg vet mye hva det. Men det liksom, ja, dere mange, så om en alene på bibliotekvakt, så vet en at en har mange med seg. Og bruke tid på å snakke om alle de vanskelige situasjonene en kan komme opp I, det med å trene en opp, og så må en liksom være... holde på det her med ytringsfriheten, det det vi står for. Nå som jeg skal avslutte, da kommer henne, vet du. Nei. Jo, det igjen, eksempel på en utrolig viktig bibliotekdebatt som springer ut av bibliotekene selv, ikke sant? Nettopp som du påpeker, I hverdagen, hva skal man gjøre, og hvordan skal man holde seg til dette her? Fordi det sier seg selv at bøkene skal være der, men jeg, ikke sant? De skal være der. Man skal ikke ta bort, man skal ikke begynne med nye hemmelige rom for forbudte bøker. Som bare noen få har tilgang til. Nei, det går ikke. Altså, det hele bibliotekets idé som da står på spill her, ikke sant? Og selvfølgelig, altså, det kan jo også i forlag, vi gir ut ting, som vi går til å ha gitt ut bøker om Arne Treholt, og det skjer ting da, for å si det sånn. Det noen som ikke liker det, som ikke liker det hele tatt, og som sier veldig klart frem det. Det vil jeg gjerne høre mer om. Ja, det får bli neste år. Neste år. Men for et demokratisk samfunn som lite I størrelse, hvor man kan føle på et ubehag, altså herregud, det kan komme en religiøs fanatiker en dag og gå til angrep på apoteket fordi de selger kondomer, ikke sant? Det er en mulighet det også. Så alt jo sårbart. Absolutt alt jo sårbart. Siste replikk I denne debatten til Marianne, du hadde hånda oppe. Ja, bare et eksempel. Vi får jo en som stadig hos oss, to stykker som går igjen, som sier at Koranen skal stå øverst på hylla. Skal ikke stå på 200 noe som den, han skal stå øverst på hylla. Koranen skal alltid stå øverst. Nei, sier vi. Vi har et system, og du kan ikke få noen særforplening. Og så sier han, ja, jeg mener fortsatt at den skal stå øverst. Nei, han står ikke øverst. Så kommer vi hver dag. Koranen står øverst, vi setter ned. Koranen står øverst, vi setter ned. Og dette skjer hele tiden, men vi gir oss ikke. Vi setter ned. Ja. Det var en daglig fighten. Jeg sier tusen takk til panelet. Håper dere ble klokere av det.